Du har bare tatt gjerne rare blikker. Ja, skulle få litt. Gloria, ja. Du forteller meg litt om internettsituasjonen. Ja, den er ganske irriterende. Jeg har prøvd å poste et innlegg på Instagram nå siden i går. Så brukte jeg først det internettet vi fikk gratis. Det ble brukt opp på 5 minutter. Så jeg har brukt 45 amerikanske dollar for å kjøpe mer internett. Men jeg har fortsatt ikke fått postet det innlegget jeg skulle poste. Fordi det er veldig trøgt. Men så tenker jeg også at vi er jo 4200 meter over havet, så kanskje man ikke skal klage. Har du så lagt mange tanker i ditt innlegg? Ja, det er som en reisedagbok. Med litt bilder og oppdatering til de hjemme. Ja. Men hvis ikke vi får lagt ut, så må vi ta det i ettertid da. Vi får i hvert fall lada, så vi får tatt bilder. Det er bra. Ja, hva gjør det med et menneske at det skal tenke seg om og ikke være på hele tiden? Jeg føler jo egentlig vi har veldig godt av det da, fordi vi er jo på telefonen hele tiden hjemme. Så egentlig så burde vi nok logge litt av når vi er i fjellet, sånn som nå. Og nå tvinges vi jo litt til det, fordi det fungerer jo ikke. Men det er jo spørselig, når du ser det her, så ser du jo hvor avhengig vi er. Alle sammen. Sjakkmatt. Jeg får det. Nei, det synes jeg nå, det blir god. Det er kvill der, og det skulle vi nok. Morgen skulle vi bedre nære mæt. Det er jo ikke mer enn 20 kilo, 20 maks 12, sier jeg, der vi skulle bedre part. Så jeg får se om de har fyttet at Jon Jakk andre steder og så det ser det sånn tungt ut. Men så fikk dere bare ned i sparen til samkommelsen. Og hun og Nydland, ja, vi får deile mæten med noen, og men det rett som er til er at Øystein, han er sjukker, et eller sjukker. Mettingen i blevet noen er iltmettingen, men han er jo skjejaltrus til å velge alt ut. Det skal jeg slå opp, ja. Og så er det fortsatt. Så det er nok sannsynlig at han vil sendte hjem. Så er det tverfallet fra. Og her har de bøker vi, de har quiz, og de har alt mulig vi. Og de har norskene, og Sverige og renskene, så man må bare henge ut. Hvem ble i 1927 den første personen til å fly alene non-stop over Atlanterhavet? Det er alternativer her, hvis dere vil ha dit. Nå er det for sent, er det ikke det? Ja, takk. Nei, det er for sent, Jens. Må ikke du filme svaret? Å, oh, nei. Ja, det var litt. Ja, det var det. Stå på der. Det var stedet rett før lunsj, så var det 78. Ja. Yes. Feel good now? Yes. Now? Mm. Yeah. Okay. Relax. Yep. Okay. Det er en zombie, som snakker vel, han er ikke. Men nå snakker jeg ondt. Ikke et år. Ikke ok da. Det er mest just. Det er ungerlig, hun skal bli av her. Vi er her alene. Nekvalig.
der sjukan har jo kraft for første offer. Øystein vil flå inn ut om han løtt, og vi tverer han noe. Sier farvel med han. Han har kjapt det så godt. Og det er vel en føringer det. Så det var den lorsta føringer jeg skal. Det er litt vemodigt, det er det. Ja, jeg kommer til å savne deg. Ja, jeg kommer til å savne dere også. Ja. Ja. Takk for den gang. Takk for den gang. Jeg har tro på at alle kommer til toppen. Ja. Lykke til videre. Takk. Du har jo i hvert fall fått oppleve høyden på godt og vondt. Det har jeg. Absolutt. Du har jo opplevd høyfjellslivet og helikopter og evak. Og... Ja. Det er ikke alle som får oppleve det heller. Nei, det er ikke det. Ja. Ja, men det er jo sikkert det. Ja. Ja, da får du ringe i kveld da. Når du ringer hjem. Ja, det skal jeg gjøre. Ja, da ligger jo hun og sover. Ja, det er sant. Du må ha kunnet. Det hadde vært tøft. Da blir det reunion. Ja. Uten lungeødem og høydesjuke sånn. Ingen infeksjon i luftveiene. Ingen slitne kropper. Og... Ikke første dagen. Nei. One integrant of the group feel mom symptoms and he have a pulmonary edema in both lungs and he need to go down. We can stay here more time. And now we wait the helicopter. Lyst til å se. Jeg har en trøst der, og så har jeg en streit der, så trenger jeg bare en der for deg. Og det skulle ikke ha sagt meg. Nei, oi, oi, oi. Nei, vi skal ha to trøst, og så skal vi ha en drit. Det er sånne dager, og jeg har som vanlig sett med at lese historieblø og drikke kaffe, og jeg har dusjkaffe. Alt er som det pleier, bortsett og godstjenest. Nå er det grilla, så det er ordentlig sundast over. Jeg har finnet forhandlet meg til å få utkjøpes løying. Jeg har snekkbatter og telt og alt møbler som skal løves. Jag får ju allt för jag annars kostar det sen det kostar $20. $20 för korja löj. Jag vet inte om det är en 100 kronor. Och nu har vi lött en lika på att röja. Så vi har kult i Atlantia. Så skulle vi färra till Levo 1 i morgon. Jag sova. Och jag ber i mig till Levo 2. Men han säger för oss att ringa om väckre. At vi er her i morgen eisen. Det er ikke så bøyde oss i Jælland at vi må bære mer. Men han sier fra en noen gøvån vever vinter, som det kaller det, til topp det en jo. Så at det kommer alt
at last. So. Very nice. Yeah, what is it? Oh, yes. I saw a rod. Very good. Let me see. Oh, yes. Yes, bro. You're the cook? Yes. Good. You're a good cook. Today we move to camp 2. It's very, very windy. Yeah. And the summit day for the 20, we have 70, 55. It's a lot of wind. Yeah. But 21 and 22 is perfect. Yeah. Okay? Yep. Tomorrow rest day. Mm? Perfect. And then move. Yeah? Yeah. Yep. It's okay? Yes. Yeah? Okay. Great. Okay. Yes. Enjoy the barbecue now. Yeah. Yeah. Eat a lot because tomorrow rest. Yeah. Yeah. Eat a lot because tomorrow rest. Det er en god person. Jeg vet ikke. Er det noen som er så mørkt? Lulldig person. Jo, men det er noe. Ja, nei, men det var noe godt. Jo, det var noe godt. Det er min da. Det er stendt ytla fyr. Jeg har vilt i knæene og store. Nå er riksøkeren pakket over til jeg som skal ha vi. På fjallet og til er selv om jeg har tikkene kvur, så er det øyla tungt. Til jeg lastet knæet, selv om han. Og selv om vi da har kvult nå i tvær dager, og åren til jeg kvult vidt en dag, så ble pulsen vi av oss høver, og så ordet sier fra jeg av det pulsord som er ganske etter kvek og skossi og kvek. Og det jeg har fortalt meg at de har vært ytla strangter nå lukket siden i fjord ur fargen. Og at de har vært ung orske. Og det er ikke tog at jeg føler til akkurat at jeg unger skulle ha, men det er å avskar meg. Jeg sørger til jeg. Det er kjert han. Morgen færre vi til Levo 1. Og her setter vi kjølten i opp, og det er ikke noe å sove her. Etter å sove. Og så får vi da bedre at de tingene som vi ikke har brukt for det til tanteien. Det er å... Det er store skrekkvannet til hatten her. Poiker og øks. Og mat og så vidt. Det er nettopp pakket hvis teltene sammen, så bedre å sove på seg her og klær og... Alt det som er etter, couch-greier og alt det. Jeg har lært det ikke hva jeg har opptøkket utgjørende ved etter. Tror jeg at det er om vi er sånn ikke. Og nå husker jeg omgås jeg skal gjøre det, når vi skal teke powerbank vi og solceller. Det er en ikke som skal huskes om. Og så er det at han vant den eisen i at ikke jeg klarer det som jeg har sett meg for. Ikke jeg klarer toppen. Og her halte jeg til at her vil det være best at det er som sier at ikke årskyld ikke klarer det. Helter enn at det vekker. At det er utenfor, etter omstørs med utenfor. Det som jeg vil avvarske nå, at det er helt virkelig øyelig. Skuffende, jeg vil gjerne gjøre henne rundt. Jeg vil steppe røyene. Og skal jeg miste henne, så skal det være at jeg ikke orsker eller ikke klarer henne. Det skal ikke være. Da jeg vekker i hvert fall ringt.
Så nå håper jeg bare til at kneet helter, og at den stresset som jeg har vært under nå, mer enn en vik, at jeg ikke kommer til å utløse hattersjuk eller noe annet. Jeg har gått sier at jeg var metallist. Vi etter nekv, etter vel. Vi får rettelig gå av med. Jeg gjør etter ødlån tog som det har vært rått til, og ødlån som jeg har finnet på om. Og det ånden, det ikke mulig at jeg kommer til å teke noe mer ursett til noen for å få en latt der. Jeg er det som skal være ui. Jeg har sett meg fyr i at jeg var... Jeg har sett meg fyr i at jeg har ordentlig utgjør. Gåa utgjør. Så sovepåsen tunker. Riksekeren tunker, og skeggmannen tunker. Det gøske han ute som gjør det. Vi har ikke skåret i... Jeg har skåret i videokjøren. Det er det. Kotleren kommer nok av snillig kjøtt. Og vi er ikke sånn. Hvis vi skiftene i grunnlevende, de er jo brukelig. De er bare vesrudler og sprittlenterne. Og man kan nesten stå ikke ordene. Og gå ut lufting, men vi som stand og pissa, men jeg kan si at jeg er til ikke testbillett. Stand og hitja nýr og í. Her er eit hól som er grífi og svo er ein stór tunna eða akkurat. Ein konteinar í ongslega som er jóndur og svo verir eit vesi litt om hann av. Og svo verir tunnan flóin. Út ur lefinni og her som til en av fyrir skal slippa stav i til. Jeg har gjort brutsel litt. Arbus er oppi av fjallån. Her skal alt takast vi okkom. Det er strengelig av banna at han kan litt kjøy naturen. Det heter Øyemørk, og her er førståndsje er skalt. Så at jeg skal takast opp. Og i påse her akkurat som i hundtånden. Så ska det beras om att och leveras det här. Och god nöjd han som kommer till honom på oss. Innan og knæna er ikke blevet bedre, og nu er jeg som blevet svimmel, og følte ikke godt i bøtjen. Jeg vil jo ha store, sint. Men det er det som jeg vant fram møter, i alt meg ikke gjevast. Og hvis jeg får sove vel nått, så har jeg da garanteret gjort. Jeg har slett ikke sove vel, jeg prøver ikke. Ånga nått sove vel. Så att nu hoppar vi att det här får vara bättre gästfärg. Sista kvällde i grundlevande får vi pizza. Det här blir nog inte i morgon och inte i omorgon och inte i fyrin om ena vik. Det här blir också lugnat. Möm. Tack. We need to separate the bags. A bag will go to penitentes. And live in penitentes, and another bag go to Plaza de Mulas. Okay. Okay? Yeah. Because we need this bag for go down to Plaza de Mulas, penitentes. Yeah. Yeah? Okay.
Ok? Yeah. Important. Yeah. Yeah. And maybe tomorrow I need to check the weather this night. Yeah. And Lula start early to walk. Yeah. To camp one and prepare the camp for us. Yeah. And maybe we will start to walk at, I don't know, 11, 12. Yeah. Okay? Yeah. So 1, 2 penitentes, 1 to Plaza de Mulas. Yes. Okay. Okay. Game on then. Yes. How far is the walk from Plaza de Mulas and out of? 32 kilometers. 32? 32. 8 hours. Okay. Okay? Yeah. Okay, okay. I just knew that. Oh. Okay. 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 Mm-hmm. You are a very, very good group. Yes. And the team enjoy. How do you say? Divertir. Yes. No es attendant. Yes, attendant. Attendant. Us. Yes. Quiero recalcarles que ya llegar acá es un logro y que la real cumbre está en sus familias, en sus esposos, maridos, familiares. The real summit is when you come back to your home. Yeah, that is the real summit for us, no? Success. Yes. For you maybe no, but for us yes. Bueno, y nada, de parte de todo el equipo de Plaza Argentina, decirles mucha suerte, disfruten, vivan. The team say good luck, enjoy it, and enjoy. Yes, enjoy the rest of the way, yeah? The last push. And leave. The long last push, no? Yes. It's 5 days, and that's it, yeah? Y quiero cerrar con un fuerte aplauso. Gracias. Og knapplega, så Løyvi ikke så gale allikevel. Jeg har finnet meg opp i atter. Jeg har finnet ikke vant øvra. Trudja ratter av middag og trudja ratter om kvöldi. Jeg har det sent bedre nå. Så det godt. Man vil angelen lomma nå, og Jesus i hjertet nå. Gustavo, som høvdskeiten til åkken, han snakket ikke om hver timme gang av fire seg, og en av dem som vi alltid er å gjøre, en av høvdsmannen, fortalte om det, og nå er det jeg bare etter til å flyte beinen. Flyte, et fett. Ikke hoksa for nek, ikke hoksa for nek om måle, ikke hoksa for nek, ikke stora. Bare flytas. Det skal nok enka.